nabokonene på Kirkor. Og så har jeg hatt så travelt at jeg ikke har tittet bak til eller gjort noen ting. Og så den der mannen som aldri er hjemme og hjelpes til. Bare forlanger at jeg skal bidra og hjelpes til med alt. Jeg har hatt fjose helt alene i dag. Jeg skal vel klare å få det til dette her. Jeg har ikke så god smak at jeg ikke ser forskjell på dette her. Jeg kjøpte kanelier. Hva er klokka når de kommer jo snart? Sånn. Ti minutter må jeg la det på. For lang tid. Men det viser jo at jeg ikke har brukt det. Blir det to? Jeg må gjerne bytte lys, for nå er det, eller... Det jeg har hjemme, det er omtrent ned på her. Jeg brenner litt hver dag, vet du? Nei, nei. Teger den, jeg. Hæ? Han var jo litt søde. Han var litt søde, også. Og det var jeg, vet du. Fire unger, jeg gir seg galt. Til alle sammen? Ja, jeg. Alt sammen? Alt sammen, jeg er glad. Det er ikke de får møte en unger. Men det er himmelagt, vet du. Å, det er så fint og koselig. Ja, det er det ser på moten. Er de innpakt også? Ja, det er innpakt også. Og er de fornøyde med det de får? Å, ja. De vet jo hva de er så. Kanskje vi trenger noe hjelp der ute? Nei, hvor er det disse kakene nå da? Nei, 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 ikke kom. Jeg aner deg kjenner nå. Ja vel, ja vel. Da... Får vi trykk på det? Siste rett og rogel! Å, det lukter herlig! Å, det lukter deilig nybakte kakker. Hva er lom? Se her, og så hei du! Hva er du? Det er deilig gutt! Hvor hjelten har du også vært på skolen? Jeg lagde to sorter på en gang, så var dette det siste brettet da, så det ble blandet oppe her. Ja, men det så kjærlig. Det er så rett for dette. De er litt varme enda, altså. Ja, det var kjempegod. Det er en spesielt med disse her. Rekker du alt oppi? Ja. De er himmelagte, vet du. Det er gammel oppskrift. Der var... Der er hevemiddel oppi. Og der er vegetabilske oljer. Og så er det sånn soya. Har du ikke blod dette her? Sånn soya lecithin, vet du. Det er der også oppi. Det er sikkert det som gjør susen, tror du ikke det? Det er gammel oppskrift. Ja. Sånn er det sitt tid. Får du kjøpt det på butikken her nede? Ja, et lyst der. Du måtte gjerne nede gå. Du som kan dette her så godt, altså. Du kan ikke... Ja, jeg har hørt om det, jeg vet du. Jeg bruker det hele kappen. Jeg gjør det. Og det er på moten den. Jeg har hørt om det, vet du. 2-3 dråper bare. Ja, ja. Ja, ja. Ja, jeg vet jo det. Ja, det var fantastisk også.